Denne filmen spilt inn i møteverktøyet Zoom. Videomøteverktøy forbinder nok sannsynligvis de fleste med videomøter. Men faktisk så dette et veldig all right innspillingsprogram for både Talking Head og screencast-videoer, eller en kombinasjon. Mange har kanskje ikke tilgang på en programvare for denne type opptak, og så har man plutselig fått tilgang til et videomøteverktøy, og da kan man tenke at dette faktisk kanskje et enkelt og greit møteverktøy å bruke for opptak. Både Zoom og Teams, som eksempler på videomøteverktøy, har innebygde funksjoner for å gjøre slike type opptak. Og da det jo sånn at jeg holder nå et møte der det bare meg selv til stede, og så gjør jeg et videoopptak. For eksempel i Teams, nede i oppgavelinja, så trykker jeg på record, og så blir det gjort opptak av møtet, som i virkeligheten her hos meg nå en Talking Head-video. Jeg kan selvfølgelig gå inn og gjøre om dette her til også å ha et skjermopptak. Da trykker jeg på Share Screen, og så velger jeg hvilken skjerm jeg ønsker å dele. Og på den måten så deler jeg skjermen. Du kan også gjøre en kombinasjon der du har både bakgrunnen som screencast og Talking Head av læreren som snakker. Og det siste jeg skal vise deg, det hvordan du bruker Zoom til å faktisk gjøre et green screen opptak, og det skal jeg vise på to måter. Det første, det rett og slett at du går bort på video, og så går du velger det som heter Choose Virtual Background. Og da kan du velge blant forskjellige bakgrunner som ligger her. Jeg har for eksempel lastet opp et eget bilde, og når jeg setter på det og gjør opptak, så blir jo det en green screen innspilling. Du ser her ved øret mitt at det blir litt sånn dårlige overganger, og med sånne overganger så blir det jo ikke helt perfekt, men på en måte så får du en veldig enkel basic green screen innspilling. Du har også muligheten til å gå her på Share Screen, og så hvis du velger å gå på skillekortet som heter Advanced, så kan du faktisk nå også legge inn en PowerPoint i bakgrunn på videoen din mens du snakker. Det du må tenke på da, det å faktisk forflytte deg i bildet, og kanskje passe på at det ikke finnes noe som forsvinner bak deg da, i selve PowerPoint-presentasjonen. Hvis du bruker disse verktøyene til å undervise, så det veldig enkelt å bruke den samme funksjonen for å gjøre forelesningsopptak. Du bruker ikke mer enn et par sekunder på å trykke på opptak, og så stopper du opptaket etter foredrag, og så må du publisere dette opptaket til studentene. Her det derimot noen utfordringer, for med en gang som studenten gjenkjennbar i videoopptaket, så trer det veldig strenge personvernregler inn i bildet. Det rett og slett sånn at vår klare anbefaling, det rett og slett å gjøre opptak der du har deaktivert funksjonen for at studenter skal kunne bruke video og lyd inn i disse delene av undervisningen din. Det sånn at man må ha samtykke av studentene hvis de kan identifiseres. De må opplyses om at det gjøres opptak. Og så kommer det store problemet at du må innhente tillatelse av alle disse studentene som identifiserbare. Og de skal på når som helst kunne trekke tilbake denne tilståelsen hvis du ønsker å publisere videoen offentlig. Så av all praktisk nytte så det nesten umulig å publisere disse typer videoer åpent ut på internett. Men du kan gjøre opptak hvis den bare skal være tilgjengelig for en spesifikk gruppe. Dette gjelder hvis det obligatorisk undervisning. Da må studenten gjøres klar over at det gjøres opptak, og så må de fortelles når opptaket starter. Og så må opptaket tilgjengeliggjøres for studentene, og så må det slettes når dette kurset ferdig, som regel da når semesteret ferdig, og kan ikke gjenbrukes for senere kull. De samme reglene gjelder for møteopptak. Hvis du ønsker å gjøre opptak av et møte, så må alle møtedeltagere gjøres klar over at det gjøres møteopptak. Du må ha deres samtykke, og det bør gjerne kanskje være med i starten av videoen. Det noen som har motforestillinger at det blir gjort opptak av dette møtet? Hvis det ikke noen motforestillinger, så jo dette veldig praktisk. Hvis det folk som ikke kan være med på møtet, så kan de se møtet ettertid og få med seg hva som blir sagt og hva som blir avgjort.
Hvis det noen som ikke helt husker hva som ble sagt, så kan de gå tilbake for å få en oppfriskning av hva som ble sagt i møtet. Men slike videoer sannsynligvis mest å beregne for møtedeltagerne som var med eller som skulle vært med i møte. Det blir veldig problematisk i forhold til samtykke hvis en sånne type videoer skal publiseres offentlig.